Dette er ekstra sultne Stian. Stian er ekstra glad i å grille, derfor er sommeren skikkelig stas. Stian griller i all slags vær, og det er et spørsmål han liker ekstra godt. Hva skal vi ha til middag? For da kan Stian si, jeg griller. Dette er Stians kone, ekstra tålmodige Camilla. Hun vet at Stian aldri kommer til å huske fat til å ha grillmaten på, og at han dessverre ikke er særlig ryddig, og at han glemmer at ekstra godt tilbehør ikke lager seg selv. Dessuten vet hun at Stian er veldig flink på å invitere ekstra uventede gjester. Gjester som skryter ekstra masse av Stians grillmat og sier høyt «Du er jaggu ekstra god på å lage mat, Stian». Mens de gaffler i seg Camillas ekstra gode potetsalat. Men, tenker Camilla, det koster jo bare litt ekstra innsats, for maten handler vi jo på Coop Extra, hvor det alltid er ekstra stort grillutvalg til ekstra lave priser.